Hi, I'm Morten from Disruptive Technologies. Norges idrettshøyskole, NIH, is the Norwegian School of Sports Sciences and educates teachers and trainers, physicians, as well as the athletes themselves. They have 1,200 students and 250 employees and several buildings and sports facilities. In fact, the property is 72,000 square meters, and half of this needs cleaning on a daily basis, like offices, toilets, showers, swimming halls, gyms, and other sports facilities. Cleaning is an important task for keeping the students and employees healthy and the school attractive. Datec is a company that firstly worked with a product called CleanPilot. It is smart cleaning, and it's one of the first software in the world that uses smart technology, especially with IoT. We work very closely with all our customers, and one of the key customers we worked with so long has been Norges idrettshøyskole. Min rolle det bad- og renholds, jeg er leder for bad- og renholdsseksjonen. Så jeg styrer med, har personalansvar og ser på nye interessante ting som skjer i markedet for å prøve å teste ut. Vi tok en liten test før koronaen satt ordentlig i gang, og da sparte vi vel litt over 40 timer i løpet av en måned. Ja. Så det er 40 timer vi kan bruke på andre lure ting i stedet. NIH has gone from regular cleaning routines, where they clean all rooms according to a schedule, to a much smarter way of cleaning, where they clean rooms based on their usage. The threshold is adjusted to the need based on the experience of the cleaners. They also have touch sensors placed in restrooms that can notify the facilities manager when service is needed. The school has about 150 sensors in use today, and they are placed mainly in restrooms and meeting rooms to measure usage, and in swimming halls to measure the air temperature. På toalettene, en del av toalettene her oppe, så har vi også sensor på toppen av døra. Så de rapportene som CleanPilot gir oss, de er vel brukt. Og de også blir jo bedre og bedre, for de utvikles av de også. Og der vi sparer mye tid og ser hvor vi sparer tiden. Det er ordentlig. Første pri er å levere bedre kvalitet. Det er det viktigste. Og annen pri er jo da å kunne benytte den tiden vi sparer til andre viktige oppgaver. Og studentene våre, de trives, de synes det er fint og rent og pent der oppe. Og så vi sier det at vi i renholdet er med på å gjøre NIH til en bra høyskole. Det er ganske mye skryt om dagen, og det er sånn sjelden kost faktisk. Så det er egentlig bare gøy. Together with our small wireless sensors and Datec's smart cleaning solution, NIH is paving the way to more sustainable, safe and efficient facilities management.